Ok. Ja, Kjetil, da er det seriekamp igjen her mot Stord. Hvordan ligger dere opp denne kampen her? Nei, det, vi ligger den opp så en, akkurat en vanlig seriekamp. Altså, dette er den viktigste kampen for oss denne sesongen, så langt som vi er kommet. Så alt annet må er på vent inntil denne kampen er spilt i 90 minutter. Så dette er den viktigste kampen for oss. Ja, for Kjetil, det er jo det man, alle snakker om onsdag og Brann. Hvordan klarer dere å fokusere på Stord? Nei, altså, vi har ikke fokusert så, i spillergruppen, så har ikke vi fokusert noe på Brann. Altså, dette er den viktigste kampen for laget, for det her vi kan ta 3 poeng. Den viktigste for onsdag er kanskje for klubben, sånn økonomisk sett, men det er her vi skal plikke poeng. Så, så sånn sett, så føler jeg at guttene var veldig profesjonelle opp mot den jobben som har blitt gjort i treningsarbeid denne veken her. 2 kamper, 2 poeng, nå begynner det å haste med 3 poeng. Ja, vi bør ha en 3 poeng nå nærmer seg, men vi har ikke tapt den nok, så... Det er snart 2 år siden vi har tapt med oss i skogen her.